den første fortellingen som finnes fra Nord-Norge, nemlig Ottas beretning, så hører vi om de to gruppene finner og kvener. For Ottar forteller at landet nord for han er ubebygd. Det er bare finner som jakter på fugl. Og det er finske fuglefangere og finske jegere. Om kvenene forteller han at de holder til på andre siden av kjølen, og de er noen gang på norsk side og kriger med nordmennene og herjer i norske bygder, mens nordmennene gjør det samme overfor dem. Slik at på det tidspunkt så er både Kvenland og Nord-Norge to organiserte kongeriker. To organiserte riker, men disse finner i Finnmark er mer et stammesamfunn. Lapper er ikke nevnt i Ottas beretning. I neste kilde som forteller om finner og kvener og lapper, det er de islandske sagafortellingene. De islandske litteraturen som ble skrevet i sagatiden, på tida rundt år 1000 til år 1300. Der får vi vite at det finnes et Kvenland, og det finnes et Finland. Dette Kvenland, det har sitt senter rundt Bottenvika, inne i denne Bottenvika, det som har vært Vesterbotten og Østerbotten. Og dette Finland har sitt senter i lenger sør, i det området rundt det som er Åbo i dag. Og dette her, skjønner vi at dette er to forskjellige folkestammer, som på finsk heter Hämäläiset og Kainulaiset for kvener. Og der har vi også ikke noen grunn til at man har to ulike språk på det tiden, som senere har smettet sammen til det finske uleiskeli. Om lapper så står det i disse islandske kildene at de holder til bak Finnmarken. Altså, de lappene er ikke et folk som bor i Finnmark. De bor bak Finnmark. Det vi får vite ellers i disse islandske kildene er at nordmenn og norske kongen og kvenkongen, de har et samarbeid i en krig mot karelerne som ligger lenger øst. Egentlig er det bare kanskje slik at disse norskene er som leiesoldater hos kvenkongen. Fordi at kvenkongen har 300 mann, og de nordmennene har 100 mann når de rapporterte krigstoktet. Det var kongen av Kvenland som sendte et bud til nordmennene om å få dem med på en krigstog mot Karelen.